Cannabis bør bli lovlig. Internasjonalt utvalg vekker sterke reaksjoner. Thorvald Stoltenberg med i utvalget. E. coli-jakt i hele Europa. Bakterien er ny og svært farlig, mener forskerne. Dette er mannen som ønsker å bli republikanernes presidentkandidat neste år, og han har prøvd før. God kveld. En internasjonal kommisjon bestående av en rekke samfunnstopper går inn for å legalisere cannabis. Kommisjonen ledes av tidligere FN-sjef Kofi Annan, og Thorvald Stoltenberg er ett av medlemmene. Og dette panelet mener misbrukere må ses på som pasienter, og forslagene deres skaper reaksjoner. Det er ulovlig i dag, men nå kommer en brannfakkel inn i narkotikadebatten. Stop the war on drugs. En kommisjon bestående av tidligere internasjonale toppolitikere og forretningsmenn, blant annet vår egen Thorvald Stoltenberg, ønsker at verdens regjeringer skal avkriminalisere cannabis og dele ut gratis heroin. I panelet sitter også ekspresidenten i Colombia, et land som i praksis har narkotika som største eksportvare. This society needs a debate. This society is spending $40 million a year in fighting drugs. That is a lot of money. Norske politikere ser imidlertid ikke ut til å ville stemme for legalisering her hjemme. Jeg synes det er veldig beklagelig at to så høyt respekterte politikere som Thorvald Stoltenberg og Kofi Annan er med på å legalisere narkotika. Ja, det er jo et signal til alle som ligger i skorpa i forhold til å bekke over på feil kurs. Og til dem som da også er innenfor dette helvete med narkotika, så er det også et signal om at det er nærmest legalisert og akseptert. Og derfor er det veldig uheldig. Men Stoltenberg og Co. får støtte fra ventet hold. Foreningen for human narkotikapolitikk hilser, ikke overraskende, forslaget velkommen. Vi blir jo ofte sett på som idiotliberale fordi vi kjemper for denne politikken. Så når det kommer fra noen av verdens fremste politiske ledere, en som har fått Nobelpris i litteratur, menneskerettighetsforkjempere, Kofi Annan og Thorvald Stoltenberg, så er jo det en sånn tyngde at hele verden må se på dette her og ta til vurdering om de bør innføre en avkriminaliseringsreform.